Hei ungdommer, velkommen til Arusha. You can get a banana, nice place, ny dag, ny muligheter. Velkommen. God fisk. And god fisk. Vi det som vi selv pleier å kalle for skrivebordsmisjonærer. Det vil si at selv om det mange tanzanianere innom på området deres hver dag, for eksempel for å kjøpe bøker, så treffer vi ikke så mange av dem. Vi sitter på kontoret, arbeider med tekster, eller med markedsplaner, eller kanskje med gjestehusadministrasjon. Men vi håper at mange kan bli bedre kjent med Jesus gjennom det arbeidet vi gjør likevel. Jeg har ansvar for produksjon av bøker, av traktater og for nettsider. Jeg har ansvar for gjestehuset, så skal jeg også gi råd når det gjelder markedsføring, distribusjon og salg av bøkene. I tillegg til dette driver Scripture Mission brevbibelskole. Vi gir ut bladet Resiki og gjør mye administrasjonsarbeid for andre misjonærer i landet. De fleste som kjøper bøker av oss, selger de videre i andre bokhandler, på gatene eller i kirkene. Ninanunua Biblia kwa sababu ni neno la uzima. Neno la Mungu ambalo linatusaidia roho zetu. Kusoma maandiko tunapata kumjua Mungu. Na tunaweza kuokolewa pia tukashinda maovu. Na siku moja tukaweza kumwona Mungu. Na mimi nimekuwa nikifanya huduma hii karibu miaka 35, karibu robo tatu ya maisha yangu. Jeg veldig glad for at vi får være deres utsendinger, for det innebærer at dere ber for oss. Vi var utrolig glad for å komme tilbake igjen her til Arusha, til eget hus, til kjekke jobb og til godt fellesskap. Jeg føler endelig at vi der vi skal være. Men dagene går opp og ned her også, sånn som de gjør i Norge. Derfor trenger vi forbønn både for store og for små. Er det mange dyr her? Hva for noen dyr som er her da? Zebra. Og så giraff. Og så en tiger. Norge er kåret til verdens beste land å bo i. Det er ikke Tanzania. Her er det mange som er fattige. Men kanskje enda verre. Det er mange som kan lide om Jesus. Det er mange som ikke har hørt om han i det hele tatt. Derfor er det viktig at dere er med og ber for misjonsarbeidet, og at dere samler inn penger. Takk skal dere ha.